Vi skal ha fotballtrening i dette været. Ikke særlig pent vær. Det er Marte. Er du klar for å spille? Er dere klare for å spille? Ja, men jeg har litt liten hette. Spille trening. Trening. Ja, men det er jo ikke kamp da. Jeg har litt lang hette. Det er da Anne. Hei, hallo. Det var ikke Anne foran. Ja. Jeg bare mistet. Det er da mitt antrekk. Nydelig.